Jeg hadde aldri vært i situasjonen før at jeg hadde vært alene i 60 døgn. 60 døgn alene i de omgivelsene der sånn. Jeg har aldri vært i nærheten av å utsette meg for den type situasjon før. Jeg setter meg jo i situasjonen Sydpolen helt frivillig. Noe av det er jo nettopp fordi at jeg vet at det er vanskelig, og det kommer til å bli vondt. Jeg vil kjenne på kontrasten i livet. Det som overrasket meg aller, aller mest var at jeg kunne 8, 10, 12 timer i ett bankende strekk bare tenke negativt. En mentaltrener som bare tenkte negativt. Alt jeg har feilet på, eller alt jeg skammet meg over, eller alt jeg synes har vært urettferdig, ikke minst, i livet, det måtte jeg prosessere på nytt. Den vonde perioden jeg hadde, kanskje spesielt i begynnelsen, da, det er noe med å bare stå i det også. Kanskje til og med bli fascinert av det. Kanskje bli interessert i det. Kanskje gå enda dypere i det. For å prosessere det ferdig. Altså, hvis det er vondt og krevende, stopp opp. Hva er det de kan fokusere på nå? Hva er det beste du kan gjøre, gitt situasjonen? For ellers kommer jeg inn i teltet mitt igjen. Og jeg kan gå ned i en tørr sovepose. Og jeg kan ta meg en kopp kakao. Den reneste form for lykke jeg har kjent på, er faktisk med den koppen med kakao i teltet. Den reneste form for lykke jeg har kjent på i mitt liv. Jeg satt med tårer i øynene. Jeg mener jo at et viktig element i mentaltreningen er å utfordre livet og leve mest mulig. Med det så mener jeg også at vi må tørre å erkjenne at livet byr på vanskeligheter, utfordringer og nedturer